Skal du ha, Kjell? Neste mann er Øystein Gåre. Vær så god, Øystein. Dirigente landsmøtedelegater. En del av mitt arbeid har forandret seg i løpet av siste landsmøteperiode, hvor vi gjorde en omstokking, slik at jeg forlot bryggeri og mineralvann og den nytelsesdelen av drikkevareindustrien, og gikk inn på egg, fjærfe og kjøttindustrien. Nå har Kjell vært innom den delen som går på landbrukspolitikk og rammevilkår for den landbruksbaserte industrien. Og den er selvfølgelig særdeles viktig, all den stund at industrien innenfor kjøtt, egg, fjærfe er avhengig av gode rammebetingelser og den politikken som føres. Men jeg skal konsentrere min muntlige beretning litt mer om det som går på det dagligdagse. For det første så er det slik at disse to bransjene til sammen utgjør en ganske stor del av forbundets medlemstall. Det er mer enn 5500 medlemmer i de to bransjene, fordelt på 106 bedrifter. Det gjør at det er en ganske stor, omfattende bransje å være aktiv i og følge opp. En av de tingene som vi har hatt fokus på i løpet av denne perioden er, som alle andre har nevnt, dette med verving. Jeg har bare lyst til å ta med, sånn at dere får et lite bilde av det. Vi har et ganske stort potensial for økt antall medlemmer i disse to bransjene. Vi har beregnet det til å bli ca. 1500 mulige nye medlemmer. Og det betyr at vervearbeidet innenfor disse to bransjene framover i tid er nødt til å være et prioritert område, skal vi klare å ta igjen det tapte i antall yrkesaktive. Og det som er det paradoksale, det er at i de bedriftene hvor vi allerede har tariffavtaler, organiserte forhold og på plass gode tillitsvalgte, det er i de bedriftene potensialet er størst, bare for å ha nevnt det. Og det betyr at vi må få til et mye bedre samarbeid og aktivitet lokalt, forbundet sentralt og fylkeskoordinator. Og så er det også dessverre slik at denne omleggningen hvor LA ble nedlagt og innlemmet i NHO-systemet, har det medført at det har vært en betydelig grad av treghet i å få sakene på bordet og få dem diskutert og få dem løst. Det er betydelig grad av treghet i å få svar fra Arbeidsgiverforeningen som bekrefter krav om nye tariffavtaler. Dette er tatt opp og påpekt overfor landsforeningene, og vi får inderlig håpe at vi får til en vesentlig bedring på det punktet. Noen bedrifter har det vært jobbet mer med enn andre. Dere har sikkert fått med dere alt spektaklet som har vært rundt norsk kylling på Støren. Vi har nedlagt betydelig arbeid for å få økt medlemstall, for å få orden på norsk kylling. Det har vært temmelig vrient, for å si det mildt. Og en av årsakene har vært tidligere eiere og ledelse, og deres oppfatning av fagforening og ledelsesfilosofi. Det skal også sies at når Rema etter hvert overtok eierskapet, så er det skjedd store positive endringer, og vi har håp om at vi skal få bedriften organisert, få tariffavtalen på plass og få ordentlige forhold på norsk kylling. Dette har betydning for den delen av bransjen, konkurransevilkår og mulig fortsatt trygge og gode arbeidsplasser. Noe av det vi opplever som utfordrende i disse bransjene, det er språk. Det er et stort antall fremmedspråklige i disse bransjene. Deler av det skyldes innleie, deler av det skyldes også at det har vært arbeidet aktivt for å få disse innleide fast ansatt. Men det fører også med seg at en god del av de sakene som dukker opp er basert på språklige problemer, misforståelser og lite kjennskap til det norske systemet. Det betyr at vi er i stor grad avhengig fra tid til annen av tolkehjelp i oppfølging og i vervearrangement. I hovedsak dreier disse språkene seg om polsk, litauisk og slovakisk. Så var det det med sammenslåing og overenskomster. I tariffoppgjøret i 2010 mer enn antyda overfor Arbeidsgiverforeningen at det var på tide å begynne å se på muligheten for å få en felles overenskomst mellom kjøttindustrien
og egg fjærfekjøttindustrien. Det var ikke stor responsen å få, bortsett ifra at de ytret et ønske om at vi i så fall måtte prate om det. I tariffoppgjøret i 2012 så ble dette arbeidet intensivert. Vi hadde en god prosess med forhandlingsutvalget, bransjeutvalgene, både for kjøtt og egg fjærfe, for å komme fram til et forslag til en felles overenskomst. Der ble store deler av overenskomsten redigert, strukturert, med utgangspunkt i å ha status quo før vi startet forhandlingene. Og så konstaterte vi også at det var noen områder det ikke var mulig å få til enighet om i den runden. De hadde vi da forslag om å løfte ut og ta inn som særbilag. Da var ikke arbeidsgiverforeningen villig til å diskutere det i det hele tatt. Det gjør at dermed så er det spørsmålet antagelig skutt ut i mørket en god tid fremover. Et av de praktiske konsekvensene av at vi ikke fikk til det, er den overenskomsttvisten som nå er oppstått ved at Dortura og Norgesgruppen har inngått et samarbeid om en foredlingsbedrift ute i tilknytning til Herland, altså eggfjærfeproduksjonen på Herland, hvor vi naturlig nok har tatt utgangspunkt i at dette er storfekjøttproduksjon i all hovedsak. Nei, det er bare det. Det er poenget. Det er kun kjøttindustrivarer som produseres der, mens arbeidsgiverforeningen vil ha egg-fjærfe-overenskomsten gjennomført av administrative og lettvinte årsaker. Den saken havner nå i den faste tvistenemnd, og jeg har bare lyst til å si at taper vi det, så åpner det for et totalt kaos i etableringsspørsmål for tariffavtaler. Når det gjelder omstillinger, så har disse to bransjene vært gjennom ganske tøffe omstillinger de siste fire årene. Det er anlegg som er nedlagt, og det er noen som er etablert. I Trøndelag så er etableringen av Malvik-anlegget, som er et toppmoderne kjøttindustrianlegg, men det betydde også at andre deler av disse anleggene ble nedlagt. På Østlandet så har Grilstad og Fatland inngått samarbeid i en bedrift i Oslo, med det konsekvens at Grilstads produksjonsanlegg i Gjøvik ble nedlagt. Norgesgruppen har jeg nevnt, og så har vi nå i 2013 fått melding om at Cardinal Foods, som blant annet eier gjærkylling, er solgt til Landmanngruppen. Og det er jo da fremhevet i norske medier at det er svenske bønder, men jeg bare minner dere om at Landmanngruppene eier 52% av et britisk investeringsfond og 48% av svenske bønder. Det kommer ikke til å gå helt smertefritt. Det betyr altså at eierskapet blir på en måte internasjonalisert. Så har vi hatt en del saker som jeg har lyst til å nevne i... Ja, en liten ting til når det gjelder dette med kjedemakt har jeg lyst til å også bare poengtere. Konsekvensen av den kjedemakten flere har nevnt, det er tap av arbeidsplasser. Det kom en melding om at en av kjedene avstod fra å inngå ny kontrakt med en av våre produksjonsbedrifter oppe her på Østlandet. Det medførte en øyeblikkelig nedbemanning. Alle disse forholdene rundt kjedene har betydning for våre arbeidsplasser og våre lønns- og arbeidsvilkår. Så har jeg lyst til også bare å nevne litt om en stor del av det som skjer i disse bransjene som følge av omstillingen, som følge av endrede rammevilkår. Det er en stor del av disse sakene som da naturlig nok havner ned som personalsaker i en eller annen form. Det er omstilling og nedbemanninger som betyr at de lokale tilsvalgte også ønsker å få en ryddig, ordentlig prosess med hjelp av forbundet sentralt. Så har vi en god del saker som går på yrkesskader. Den eldste av de yrkesskadene jeg har hatt på min pult er fra 1995. Den ble løst for tre uker siden. Den neste eldste fra 2008 er nå i ferd med å bli løst, og jeg håper inderlig vi klarer å få det til. Dette er ganske krevende saker som krever stor grad av dokumentasjon og er veldig omfattende. Men felles for alle disse sakene,
det er at de medlemmene våre som kjører fram sakene og får hjelp av forbundet, har fått et betydelig større økonomisk utbytte av den saksbehandlingen enn det disse forsikringsselskapene i utgangspunktet hadde tenkt å betale. Og det synes jeg er viktig informasjon å få ut til folk. Kontingenten er omtrent som å kjøpe seg en forsikringsordning, og vi leverer varen når folk har behov for det. Så dreier det seg også om innleie innenfor denne området her. Innleieomfanget i kjøttindustrien er fortsatt stort. Noe av dette skyldes sesongmessige svingninger og spesielle midlertidige arbeidsoppgaver. Du har ikke folk flyende rundt på anleggen og klipper sau hele året, så det skjønner vi. Men det som er problemet er at en stor del av disse innleide er der på permanent basis. Og det er det som er det bekymringsfulle, og det er det vi må sette inn trykket på. Og da har jeg bare lyst til å nevne, det har vært mye medieomtale, mye støy og mye styr rundt dette Fatland-anlegget i Ølen. Det har det vært jobbet temmelig mye med. Det har vært med assistanse fra LOs juridiske kontor, NHOs landsforening, og det har vært utallige møter og detaljgjennomgang av situasjonen i Ølen. Det jeg synes er greit også å få fram, det er at vi etter hvert fikk løsninger i form av faste ansettelser, etterbetaling av lønn og økonomien i orden. Det er fortsatt en del ting som gjenstår, som gjør at vi skal følge med, men det er i hvert fall en positiv utvikling i forhold til den biten det jeg har lyst til å nevne. Det var det jeg hadde tenkt å si om Egg Fjærfekjøtt. Tusen takk for oppmerksomheten.